I den episoden her skal vi se litt på endringsvillighet, eller da mutabilitet, altså konseptet om at objekter tar å endre seg uten at den nødvendigvis kan spore de endringene. Så vi skal se hva slags konsekvenser det kan ha, og at du kan unngå dem på spesifikke måter med å bruke en tilnærmingsmåte, så lenge den er bevisst på at de kan endre seg. Så det som er problemet med at objekter er mutable i utgangspunktet, altså at de kan endre seg uten at du kan ha en referanse til det gamle objektet, er at selv om du har funksjoner der du eksplisitt sier at ok, jeg skal operere på den verdien her, altså sende inn et argument, og du stoler på at den returnerer det oppdaterte elementet, sånn at du har en kontrakt på input og en kontrakt på output, så kan det være sidestilte funksjoner som opererer på det samme objektet, der bivirkningen er at ene funksjonen observerer endringen til det andre funksjonsaksjonen. Altså det som skjer, aksjonen i ene funksjon, påvirker det andre, uten at den nødvendigvis vet om det, som gjør at selv om du har en eksplisitt kontrakt på input-output, så er det også en tilleggsimplisitt, som vi liker å kalle horisontale koblinger, imellom to funksjoner, som er magisk i form av at du ikke nødvendigvis vet at de er avhengig av hverandre, og det gjør endringer i applikasjonen til en vanskelig, vanskelig greie, og det fører til at det blir mye tette koblinger rundt opp applikasjonen din, refaktorering blir vanskelig, og du har ikke kontroll på hva som skjer i kodebasen din etter hvert som linjeantallet blir høyere og høyere. Så igjen, vi skal se noe mer på hva mutabilitet og immutabilitet er for noe i det hele tatt, og hvordan vi kan unngå å gå i fella med mutabilitet med å behandle objekter som immutable verdier. Så dette er en slags introduksjon til konseptet rundt mutabilitet, og så i senere episoder så kan vi se på hvordan vi lager litt mer komplekse måter å bruke lister på eller objekter på generelt på en immutabel måte. Så la oss først se på hva som er det faktiske problemet og hva mutering ser ut i praksis. Hvis jeg for eksempel skriver et objekt som har foo og verdien foo på propertyen foo, og så endrer jeg opp.foo til bar. Vi kan starte nå, og så ser vi skrittvis hva resultatet blir. Hvis de da sånn, node, kjører node, og så eksekverer den linja, definerer den. Så kjører vi den linja, så ser vi at den returnerer bar, den returnerer ikke et nytt objekt i utgangspunktet, den returnerer bare verdien som er allerede har designet. Og det er samme som om vi skulle for eksempel tatt var foo er like, eller bar er like something, så vil det ha returnert something. Det er sånn det funker i JavaScript. Så da vet vi at object.foo og assignment der, den lager ikke et nytt objekt, så det betyr at den må ha endret på det originale objektet, og det kan vi se med å logge ut object på den måten her. Hvis vi da prøver å kjøre det, så ser vi at det blir faktisk den verdien som er den oppdaterte verdien. Så vi har her da endret det originale objektet uten å sette en ny referanse til det. Vi kan ikke lenger ha en referanse til det gamle objektet, og det er det det vil si å mutere noe. I det tilfellet her så er det ganske tydelig, og det kanskje ser ikke ut som et problem når vi bare endrer det etter hverandre sånn, det er ganske tydelig hva som skjer. Men hvis vi for eksempel har en funksjon som tar input, og inni der så, og her ser vi at det er en helt annen variabel navn, og en helt annen variabel, du kan kjenne inn hva som helst der. Men hvis vi setter input.foo til bar inni den, og så kjøre den funksjonen på object, så kan vi flytte ned den funksjonen her, så at den skjer en annen plass, som where else. Så kanskje noe du henter inn
fra hentet inn fra en annen modul, eller har en helt annen plass i koden, som gjør den endringen her. Og dette vil da funke på samme måte. Så hvis vi kjører hele skriptet, så vil resultatet igjen fortsatt bli foo med property til verdien bar. Så vi ser at vi muterer det objektet som blir passed in by reference inn til funksjonen, og da blir det fort en måte å miste oversikt over hva som skjer med objektet når du sender inn objekt overalt, og det kan skje fullt og muterende endringer helt vilkårlige plasser i koden din, og det er umulig å spore hvor endringen faktisk stammer fra. For å ta et skritt verre, eller for å illustrere poeng eller problemet på et mer tydelig plan, så kan vi prøve å se litt på hvordan det er med å sende referanser rundt. For eksempel hvis de her hadde hatt en funksjon som heter readObjectAsync, og som da tar inn objektet på en måte her, og så ser vi at vi sender inn objektet når det er foo med verdien foo, og så i linje etterpå, så tar vi og endrer på det objektet. Så alterObject er på samme måte som det er før, og så lager vi da en ny funksjon, som heter readObjectAsync, og vi kaller den async her, for det skal være en async-operasjon. Og med async-operasjon, så mener jeg at vi bruker setTimeout her, som tar en funksjon som første argument, og da console.log input. Og så har jeg bare verdi 0 millisekund som andre argument. Det dette her vil da gjøre, er at det flytter den eksekveringen her til slutten til message queuen. Så sånn som set timeout med asynkron eller next tick i Node funker, så tar den og flytter den meldingen som skjer inn her, altså den funksjonen, det callbacket som blir definert som første argument, men flytter det til slutten til meldingskøen, og det vil da skje etter det som er i det scopet her, som i tilfelle er at den her blir kalt, så det vil skje etter den, og etter den. Den her trenger vi nå for så vidt ikke, for vi skriver ut verdien den her. Så selv om den blir foran her, så vil den skje på i etter den her blir eksekvert, på grunn til at vi har flyttet den til slutten av message queuen med setTimeout. Men når vi sender inn object på det punktet her, så sender vi inn en referanse til det sånn som det er her, men siden vi muterer på objektet, så vil den endringen propagere over til funksjonen som er her, i stedet for hvis vi hadde passed by value, altså hvis vi hadde ikke hatt et mutabelt objekt, så ville det ikke ha endret referansen. Så hvis vi kjører det her nå, så forventer jeg da å få at det er blitt mutert. Hadde det ikke blitt mutert her, så hadde det vært foo, eller gikk foo fortsatt. Og det er en av litt da særegent færre objekter, eller komplekse datastrukturer i JavaScript. Det har vært søkt om du for eksempel kunne gjort det samme med et tal. Her hvis jeg hadde definert var object som et tal, så kunne jeg tatt for eksempel object plus er lik en, og så console.log object på en måte her. Og så ser vi at, så ser vi at det blir 2, og så tenker vi kanskje at ja, det muterer den originale verdien. Men er det ikke den oppdateret, sant? Det her blir det samme som å skrive at object er lik object plus n. Så du muterer ikke verdien n i seg selv, men du muterer referansen, eller variabelen, som n peker på. Som peker på n, blir det vel. Så det har vært ganske merkelig hvis vi kunne ha brukt det på denne måten her, og så i stedet i AlterObject, så hadde vi tatt input pluss er lik 1, og her da fått ut 2. Og det får vi ikke, for vi endrer ikke på verdien, men vi endrer på referansene verdien, så inni her så ville jeg at input vil bli 2. Men den verdien her er fortsatt den samme som er der, for vi har ikke mutert verdien. Så det er immutable objekter i JavaScript, og den primitive datatypen som tal er da immutabel, så vi kan ikke endre på verdien, sant? Hvis de kunne plutselig endre verdien til en i resten av hele applikasjonen min, så hadde det ødelagt ganske mye rundt omkring. Og det er litt på samme måte som objektet funker, hvis de endrer naturen til objekt som alle andre refererer til fra før,
så kan det ødelegge mye til det som i applikasjoner. Så hvordan da kan vi gjøre det samme i objekter? Hvordan kan vi ha immutable objekter? Jo, i stedet for å sette på verdien på objekter hver gang, så kan vi lage nye objekt som har den nye oppdaterte verdien, men ikke endre det eksisterende objektet. Så ta vare på det forrige objektet, men lage et nytt objekt med den endre verdien. En måte kan gjøre det på er å bruke object.assign, som en innebygd funksjonalitet, for å utvide objekter. For eksempel, hvis de da har samme objekter som vi så tidligere, med foo til foo, så skal jeg da utvide det med ny obj, som blir object.assign med object, referanse til forrige objektet, og så en ny verdi foo til bar. Så her skulle jeg da i utgangspunktet ha at console.log.object peker til det samme verdien som før, og new object peker til det nye. Sånn. Men det får vi ikke. Fordi at den første her fortsatt peker til bar, og det er fordi at object assign fungerer med at den tar object assign, skal vi se, her er source, eller, og her er extend object. Så den tar og merger inn endringene i extend object inn til source. Så hvis vi ønsker å ha det som et immutabelt objekt, eller opprette et nytt objekt, en ny klone for hver gang, så tar vi et tomt source object, og på den måten så tar vi både object og det nye objektet inn til et helt tomt objekt, og da endrer vi ikke på det originale objektet som vi har. Så det her vil fungere på forventet måte. Nå ser vi at første blir foo-foo, og foo-bar på den andre. Så vi har ikke endret på den som vi hadde først. Vi har bare laget en ny objekt som har den nye endringen. Så her er det da brukt på en immutabel måte i stedet for en mutabel måte. En måte vi kan sikre at objekter ikke endrer seg på, er med å fryse dem. For eksempel her, hvis de oppretter i stedet for object på en måte her, så kunne jeg tatt frozen, og så object.freeze, og sende inn objektet. Jeg kunne tatt det inline her, men jeg ønsker å se forskjellen på dem her to. Og så, hvis de da tar frozen.foo, er lik bar, og prøver å skrive ut frozen, så ser vi at den er ikke endret fra det originale. Selv om vi setter til bar her, så vil verdien være det samme som utgangspunktet. Så her ser vi at du kan ikke endre på verdien på det objektet her. Og vi kan se det med å for eksempel ta og printe ut hva slags egenskaper det objektet har med object.getOwnPropertyDescriptors. Og hente ut etter frozen og .foo, så det er verdien foo her, som vi ønsker å se på. Og så ser vi det, vi kan ta hvert en for å unngå støy. Så ser vi at den har verdier her, som ser sånn ut. Så den sier da at den er ikke writable, som betyr at vi ikke kan skrive til. Og så en ikke configurable, som betyr at vi ikke kan endre på utgangspunktet. Og så her ser vi hva verdien er. Så ser vi at den da er frozen, en enklere måte, en mer direkte måte å sjekke at den er frozen på, og så is frozen. Sånn. Og den vil da returnere true for at vi vet den er frozen. Men vi kan være litt forsiktig med frozen eller freeze, object.freeze her, for det betyr ikke at hele strukturen vår er frozen og immutabel. For eksempel hvis de har et objekt som er hvis jeg sier at foo er en nytt objekt med a.n og b som er 2, og så freezy, og så frys det objektet, og så sier jeg at .foo er like bar, det vil da ikke endre det, så det vil være den fortsatt originale verdien, fordi at det første barnet her, første propertyen til objektet er frozen, sånn som vi så med get on property descriptors i sted, så jeg vil ikke endre det, men frozen.foo.a er lik 42, er det ingenting som stopper for å gjøre.
Så hvis du da skriver ut Frozen på nytt, så vil det bli 42 på A. Så da har vi mutert det objektet som ligger inni objektet. Så for å fikse det her, så måtte vi ha skrevet en rekursiv funksjon som tok og fryste alle objekt og alle barneobjekt av et objekt. Så jeg håper at det ikke var alt for fremmed konsept, det med immutabilitet. Og egentlig hvis en tenker over det, så er en borti immutabilitet oftere enn en egentlig er klar over. For eksempel med Git, sånn som vi så på en tidligere episode, så er alle endringssetter egentlig immutabel, og i det du endrer på en ting, eller har en ny patch, så får du en ny immutabel, eller en ny endringssett, og du endrer ikke på det som allerede er. Også som vi da nå nettopp har illustrert, strenger eller andre primitive verdier, sånn som tall, er også immutabel i utgangspunktet. For det ville fått katastrofale følger hvis du kunne endre på verdien til et tall som hadde mutert og propagert gjennom hele systemet. Og akkurat samme effekten kan egentlig objekter ha hvis du ikke har et konkret forhold til det. Så nå har vi da sett på hva immutabilitet kan medføre, altså hva det kan bidra til i kodebasen din, og så har vi sett på hva mutabilitet er i det hele tatt, at vi endrer på ting, og at objekter i JavaScript blir i utgangspunktet passed by reference gjennom alle funksjoner, og at hvis vi ikke er forsiktig med måten vi bruker objekter på i funksjoner, så kan det få følger for kodebasen vår. Og så har vi sett på object.freeze, som er en måte å låse funksjoner, låse objekter på i JavaScript, men kun det øverste nivået, og den er ikke rekursiv, så det må man ta hensyn til selv. Hvis det går spørsmål i rundt mutabilitet, immutabilitet, eller noe annet det vi har gått gjennom i en episode her, send en kommentar på YouTube, eller en tweet til @kodesnutt.